Ja, den Ballon. Oh nee, das hat ja Joghurt berührt. Ui. Yay. Hoppen, ikke bli tatt av noen tyver. Ah, tyver! Kom her, vi skal ta Nei! pengene! Nei, hjelp meg! Haha, ta den! Haha! Yes, jeg løper! Ja! Kommer jeg! Babu! Nei, jeg bare drar deg inn i bilen min da!